Hei sann, nå skal vi se på tredje hovedgruppe av organiske forbindelser. Og da skal vi se på organiske syrer. Så, organiske syrer inneholder en eller flere COOH-grupper. Navnet slutter på syre, og et annet navn på organiske syrer er karboksylsyrer. Så denne funksjonelle gruppen, COOH, det kalles for karboksylsyrer. Ok, så vi har ulike typer syrer. Vi har metansyre, eller maursyre, så det finnes mye i maur, som navnet indikerer. Vi har etansyre, eller eddiksyre. Vi har melkesyre, eller det vi kaller for laktat. Det er det du får hvis du springer for fort, eller hvis du springer lenge, så kjenner du at det gjør vondt i musklene. Det er som følge av melkesyre eller laktatproduksjon i cellene, eller muskelcellene. Så har vi sitronsyre og karbonsyre, eller kullsyre, som det vi ser på tidligere, den H2CO3. Ok. Ser du hvorfor maursyre kalles metansyre, og eddiksyre kalles etansyre? Hvordan tror du propansyre ser ut? Så du kan stoppe videoen og prøve å utforske litt på det selv. Ok, her har jeg tatt med en gruppe av metansyre og etansyre. De har to, altså metansyre har en karbonatom, mens etansyre har to. Kjemiske formen for metansyre er HCOO, ganske enkel syre. Så er det strukturformen. Karbonatomet har en dobbel binding til en oksygen, og så en enkel binding til hydrogen, det er det hydrogen der. Og så en forbindelse til enkel binding til oksygen, og oksygen har en enkel binding til hydrogen. Og sånn ser strukturen ut. Og så har vi etansyre, eller eddiksyre, da har vi CH3COOH. Da har vi to karbonatomer, der det ene karbonatomet binder til tre hydrogenatomer. Og så er det bundet til andre karbonatomer, som er da COOH-gruppa. Så her er på metansyre COOH-gruppa her. Mens her er det, dette er COOH-gruppa. Ok, så har vi fettsyre. Organiske syrer med lange karbonkjeder, de kaller vi for fettsyrer. Og fettsyre er en av byggesteinene i fett. Sammen med det vi så tidligere, som er glyserol. Så glyserol og fettsyrer danner det vi kaller for vanlig fett, eller triglycerider, da, som vi skal se på senere. Fettsyrer med bare enkelbindinger mellom karbonatomene kalles mettede fettsyrer. Og fettsyrer med en eller flere dobbeltbindinger mellom karbonatomene kalles umettede fettsyrer. Dette gjelder jo for så vidt for alle organiske forbindelser. Har du bare enkelbindingene i C-atomene, så sier vi at disse organiske forbindelsene er mettede. Har du en eller flere dobbelt- eller trippelbindinger, så sier vi at de er umettede organiske forbindelser. Så i fettsyrer så sier vi at hvis de har kun enkelbindinger, så er de mettede fettsyrer. Og disse enkelbindingene må være mellom C-atomene. Eller så kan vi ikke si at det er mettede fettsyrer. Og det samme gjelder for umettede fettsyrer. Da må det være en eller flere dobbeltbindinger mellom karbonatomene. Her ser vi to ulike typer fett. Den til venstre er olivenolje, og den inneholder mye oljesyre. Oljesyre brukes til fremstilling av såper og kosmetiske produkter. Og oljesyre er flytende ved romtemperatur, så den har et smeltepunkt på 14 grader celsius. Vi skal se på senere på hvorfor det er det som er tilfellet for olje og oljesyre, hvorfor det har så lav smeltepunkt. Og så har vi stearinsyre til høyre, og det brukes i da stearinlys, som navnet indikerer, og det brukes til fremstilling av såper, i smøremidler og i kosmetiske produkter det også. Mye av fettet du spiser inneholder stearinsyre, og stearinsyre er faststoff ved romtemperatur, og den har et betydelig høyere smeltepunkt
på 69 grader Celsius i forhold til oliven, olje eller oljesyre da. Her ser vi strukturformen og kulepinnemodellen til stearinsyre. Den har formen C18H36O2. Så her ser vi COOH-gruppa etter fylt av 17 karbonatomer. Så nå har jeg bare snudd på det her, slik at COOH-gruppa havner på høyre sida, mens her er det på venstre sida, men det spiller jo for så vidt ingen rolle. Vi kunne bare flippe den her over. Men det er i hvert fall C18H36O2. En mettet fettsyre, ganske enkelt, rett frem. Mens her ser vi da oljesyre. C18H34O2. Og det er en enumettet fettsyre. Her ser vi at vi finner dobbeltbindingen mellom C-atomene her. Så hvis vi teller det, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ved karbonatom nummer 9 og 10 så har vi en dobbeltbinding. Og da får vi knekk på hele strukturen. Her ser vi at vi får en knekk på grunn av den dobbeltbindingen der. Legg merke til at stearinsyre og oljesyre har like mange C-atomer. Like mange O-atomer, men oljesyre har to H-atomer mindre enn denne stearinsyre har. Og det gjør at det er på grunn av den dobbeltbindingen der. Og da får den en knekk, og det gjør at oljesyre er veldig vanskelig å pakke sammen. Stearinsyre, fordi den har en sånn rett struktur, så kan du pakke det ganske tett sammen. Pakke det sammen, og det forklarer jo at hvorfor den har så høy smeltepunkt. Du kan pakke dem godt sammen, lage en god og fyldig smør, eller skal man stearin, eller hva det måtte være, så det som da blir vanskeligere å bryte det opp, mens oljesyre er mye vanskeligere å pakke sammen, fordi de har det så knekt i seg, og den måten så er det større avstand mellom molekylene da, oljesyremolekylene, og dermed så vil de ha lavere, mye lavere smeltepunkt enn det som vi finner for stearinlys. Så, en annen setting av organiske forbindelser. Som du kanskje har merket, så har mange organiske forbindelser fått navn etter hvor mange karbonatomer molekyler har. Om de har enkelt, dobbelt eller trippelbindinger mellom noen av karbonatomene, og hvilken gruppe som er bundet til etter flere til ett eller flere karbonatomer da, så det er flere regler vi må forholde oss til. Og her har jeg tatt med noen eksempler med navn, formel, kulepinnemodell og beskrivelse eller funksjonelle gruppe. Vi ser på etan, da er det C2H6, og det er hydrokarbon, altså en alkan, og består av kun karbon og hydrogen, enkeltbinding mellom karbonatomene. Så har vi eten, C2H4, det er en hydrokarbon, altså en alken, består av kun hydrokarbon og hydrogen, og en dobbeltbinding mellom karbonatomene. Og så har vi etyn, C2H2, hydrokarbon igjen, en alkyn, består av kun karbon og hydrogen, og en trippelbinding mellom karbonatomene. Så har vi etanol, C2H5OH, det er en alkohol, og den har den funksjonelle gruppen OH, og navnet slutter på OL. Så har vi etansyre til slutt, CH3COOH, en organisk syre, og den funksjonelle gruppen er COOH, og navnet slutter da på syre. Så nå ser vi 1, 2, 3, 4, 5 ulike typer organiske forbindelser, der alle har to karbon i seg, men de har ulike grupper bundet til seg. Da. Så vi har alkaner, alkener, alkyner, alkoholer og så karboksylsyrer. Da. Så avslutningsvis, igjen, stopp videoen. Prøv å se om du klarer å svare på disse spørsmålene. Og så kan du gå videre til neste video. Og med det så sier jeg takk for nå, og så ses vi snart.